video. I dag skal jeg ha en Isabel-testvideo, fordi at jeg har veldig lyst til å ha en Isabel-testvideo på dette produktet her. Og som mange av dere har sett på mange andre videoer, så tester de akkurat ut dette produktet her. Og det er kjent over hele YouTube, og det er Carbonated Bubble Clay Mask, som er altså en maske som på en måte skal boble opp. Så jeg tror carbonated betyr noen kullsyre eller bobler eller et eller annet, fordi at carbonated water også, jeg tror det er noen kullsyre vann. Så i hvert fall, det her er i hvert fall en clay, det er jo sølv eller noe. Så i hvert fall, den ser jo sånn ut. Jeg hadde den på en eBay haul, som den kommer før eller etter den videoen her. Det vet jeg ikke helt ennå, men i hvert fall den kommer. Så den her er jo da fra eBay. De har jo sikkert en nettside på det, men jeg fant den bare på eBay, så ja. Den ser jo sånn ut, og den er helt ny, så jeg har ikke prøvd den da. Og jeg håper den funker, for jeg har sett mange som ikke har funket. Så jeg bare... Så det jeg egentlig skal gjøre er å bare fjerne sminka mi, og litt sånn, for jeg har akkurat vært på jobb, og akkurat kjørt og sånn, og ja, litt sånn forskjellig. Ok, now is my face totally red, and my pimples are, eller sårene mine, alt jeg må si, det er sår. Huden er ikke helt samarbeidsvillig for tiden. Ok, sånn ser det ut inni, og som sett på alle andre videoer, så har den en sånn der spade. Åh! Det lukter bra. Ser den egentlig bare litt sånn ut. Ok, og så tror jeg egentlig at det er bare å... Åh, det var veldig kald. Jeg tror jeg bare går for et stort skjuttlag, egentlig. Så, når den her da starter å bobbe... Åh! Oh, shit! Starting to bubble. Den er veldig vanskelig å fordele, liksom. Jeg føler at alle andre som har gjort det her får det til å se så fint ut. Nei, ja. Åh, det skiller. Det skiller veldig. Når den liksom har startet å boble opp, så skal man liksom trykke det inn igjen. Skal man liksom ikke trykke det da av eller noe sånt. Ja, det skiler sykt. Jeg har aldri følt at det liksom prikker og skiler så mye på en gang. Det kjennes ut som, du vet, sånn der pop. Sånn putter inn i munnen, så popper det liksom. Det er sånn, over huden. Ja, det har ikke gått så veldig lang tid. Jeg har allerede startet å boble opp veldig. Så jeg tror jeg bare kommer tilbake litt rett senere. Ser vi hvordan det her har gått. Ja, vi har ikke litt dritt. Det er bra. Du kul, så sykt! Nå er den på kanskje sånn 50, og... Ja, det er rart. Jeg blåser boblene til en sånn. Dette her er ikke en god idé om det vipper. Jeg bare sier det. Ok, som folk kan se, så det bobler veldig opp, i hvert fall her. Det jeg tror man egentlig bare skulle, var liksom... Oi. Hør. Du skal liksom bare dytte det inn igjen. Det var gøy da. Det jeg så på hvert fall, at det var at du masserte det liksom inni huden. Jeg tror egentlig bare at den kommer til å fortsette å boble opp. Ja, ja, ja. Jeg vet ikke hvor bra dette her er, men ja, vi bare prøver. Ok, jeg begynner å bli litt lei av å liksom... I nuden min, så tror jeg bare går og prøver å vaske det av, så kommer jeg tilbake snart. Ok, sånn da er vi tilbake. Jeg må bare
uka gjorde at hun ble skikkelig myk egentlig. Og at det var liksom, det følte ut som at hun ble skikkelig stramt med en gang. Og jeg vet ikke om det er det hensikten med den er, men jeg synes i hvert fall at hun ble deilig. Men det er sånn, det gjorde ikke noe særlig stor forskjell på kviser eller noe sånt. Og den var utrolig vanskelig å vaske av, fordi at den bare fortsatte å boble opp, ikke sant? Så når du vasket det av, så kom det liksom bak masse bobler, og det var dritirriterende å vaske av. Det tror jeg vasket ansiktet mitt i sånn 10 minutter eller noe. Det var dritkjedelig, og så om jeg skal rate meg fra 1 til 10, så tror jeg at den ligger på en sånn 7-8-ish. Fordi at den var dritkul, det var morsomt, og det boblet opp, og det er liksom, masker gjør jo egentlig ikke det, og det er liksom, da gjør den. Det er litt spesiell, og så gjorde den at huden ble veldig myk, og at den kjentes litt stram ut, men det er sånn. Mye annet kan også gjøre det, men det som var negativt var at det var innmari slitsomt å vaske det av igjen. Det var liksom ikke bare å ta vann på, og bare ta en klovalt klut liksom, og så få det av, men du måtte liksom bare skrape nesten av huden din. Det er ikke så verdt å kjøpe noe om du har veldig lyst til å prøve det selv. Så om du har lyst til å prøve det ut, så vær så god å prøve det ut og si hva du mener om det i kommentarfeltet under. Ellers så er det ikke så verdt å kjøpe det om du liksom... Men, en ting du ikke må gjøre, noe som jeg gjorde, var å ta på leppene. Det brant. Så jeg var veldig glad for å få det av veldig fort, fordi at det gjorde veldig vondt i leppa. Det smakte såpe. Og når jeg skulle vaske det av, så kom det bare flommet opp med masse skum. Så det var vel såpe i den. Så jeg tror jeg må bare rense ut min gang til etter der, fordi at jeg vet ikke at det skal være så veldig restesåpe igjen i ansiktet. Så, i hvert fall, det var vel egentlig det jeg skulle si og teste ut. Så, mer om produktet er ikke så veldig mye å si, uten at det er jo dritkult. Og prøv om du har lyst, og fortell hva du mener om det, om du har testet det før. Og, ja, det er jo ikke. Om du har lyst på flere Isabel-testvideoer, så gi denne videoen en thumbs up. Og gjerne kommentere under hva du har lyst til at jeg skal teste. Jeg har fortsatt lip tint og eyebrow, den der pigra, litt å pile av. Og så har jeg en sånn der, de der gullmaskene, de der 24 karat gullmaskene, de er også, de kan jeg gjerne prøve. Så, om du likte denne videoen, thumbs up, kommenter under om det er noe mer. Og så, om ikke du subscriber allerede, så vær så god, vær så snill, og subscribe på kanalen min. Det hjelper meg mot så mange andre mål som jeg har, og jeg er så glad i dere. Nå skal jeg ta og rense ansiktet mitt en gang til, og enten se på YouTube eller Netflix. Because it's Friday, and I'm just gonna relax. Ok, ha det bra, kvisser.